Velkommen til McDaniels podcast. Håper alle gode ting alltid kommer til oss. Det har gått en uke siden jeg har vært opptatt med å skrive inn skatt for slutten av fjoråret. I dag har jeg veldig lyst til å spise vårruller. Så huset mitt skrelle stekte vårruller. Jeg tenker, om noen er sultne etter en slitsom dag med jobb. Men så fort de åpnet døren til huset og luktet denne vårrullen, klarte de nok ikke å kontrollere matlisten. Slik lager du vårruller i teorien. Men jeg lager vårruller med ingredienser som jeg har hjemme. En kjent rett for mange generasjoner av vietnamesere er vårruller. Vårruller er en veldig kjent rett for vietnamesere. Måten å lage vårruller på er veldig rik og har en regional identitet. Det vil si, avhengig av hver region, vil ingrediensene for å rulle vårruller være forskjellige. Når jeg for eksempel bor i Norge, bruker jeg ingredienser til å lage vårruller som er annerledes enn de fra Vietnam. Eller for å si det på en annen måte. Jeg ruller vårruller med ingredienser som faller i smak til hver enkelt. Nordvietnamesere liker å spise innsiden av vårruller laget av svinekjøtt, mye grønnsaker, det ytre skallet på vårruller, rullet med tynt rispapir. Nordvietnamesere kaller vårruller NEM. Når det gjelder sørvietnameserne, lager de vårruller, som blandes med sjømat, taro og det ytre skallet på vårruller rulles med pia-rispapir. Sausen av vårruller, det sørvietnamesiske folket gjør ofte sausen av vårruller søtere, litt mer krydret. Det er mange regioner i Vietnam, de lager også vårrulldipses i form av tykk dipsaus. Når vårrullene er stekt og lagt på tallerkenen, vil de flotte gule vårrullene, sprø vårrullene og aromaen fra filetene på vårrullene gi en følelse av tiltrekning hos alle. Alle vil nyte denne retten med en gang. Hvis du er en matelsker, må du ha likt mange forskjellige typer vårruller. Men det vil også uunngåelig, de gangene du spiser vårruller, at du føler deg ukomfortabel. For å overvinne denne situasjonen, hvorfor lager du ikke vårruller selv? Hvis du vil lage deilige vårruller og nyte dem hjemme, vil følgende artikkel dele og veilede deg om hvordan du kan lage vårruller enkelt og lett å følge. Hvordan lage vårruller? Når du ruller vårruller, er hovedfyllet kjøttet kombinert med mange andre ingredienser som grønnsaker for å gjøre retten mer delikat. Når du spiser vårruller, blir du ikke lei. Svinekjøtt sammen med reker, gulrøtter, sopp, løk, bønner, vermicelli er det mest populære vårrullfyllet. Fordi disse ingrediensene er enkle å finne og rimelige for alle vietnamesere. Hjemme oppbevarer jeg ikke reker i fryseren. Så jeg lagde fyllet av vårruller uten reker, uten bønnespirer, uten shiitake, og jeg brukte ikke krydder eller MSG. I Norge er det ingen kassavrøtter til salgs, så jeg byttet ut kassavrøtter med hvite reddiker. Forberedelse, 1 time. Steking, 30 minutter. Totaltid, 1 time 30 minutter. Måltid, hovedrett. Spesialiteter, Vietnam. Nøkkelord, vårruller. Porsjoner, 6 personer. Kalorier, 295 kilokalorier. Ingrediens. 25-30 rispapirruller, eller vårruller, eller pia-rispapir. 250-300 milliliter matolje. Ingredienser, lag vårruller. 300 gram hakket svinekjøtt. 100 gram ferske reker. 2 gulrøtter. 1 løk. 100 gram ris. En halv bønne, eller kohlrabi, eller hvit reddik. 100 gram vermicelli. 50 gram treøre. 50 gram shiitakesopp. 3 grener av løkløk. 2-3 egg. 1 tes krydder, eller MSG. En halv tes sitronpepper, eller malt svart. Saus ingredienser. 2 esses fiskesaus. 2 esses hvitt sukker. 2 esses eddik. 10 esses varmt vann. 1 esses finhakket hvitløk.
1 til 2 hakket chilipepper. En halv te smalt svartpepper. Undervise. Trinn 1. Forbered ingrediensene til vårruller. 1. Velg en svineskulder av god kvalitet, vask og hakk den. 2. Skrell ferske reker, fjern hodet, halen, ryggen og vask deretter. Hakk deretter rekene og smak til med litt salt. 3. Vermicelli, treøre, shiitakesopp, vasket og deretter bløtlagt myk. 4. Finhakk ved øret og shiitakesoppen. Thai vermicelli er omtrent 2 cm lang. 5. Gulrøtter. Knoller vaskes, skrelles og skjæres deretter i skiver. Stativ vasket, drenert. 6. Løk. Løk, etter skrelling, kutte røtter, vasket, deretter kuttet i ert store biter. Prisen brukes kun til å gni 2 til 3 ganger. Trinn 2. Bland og mariner vårrullingrediensene. 1. Ha alle ingrediensene til kjøtt, grønnsaker og knoller, hakke, i miksebollen. 2. Tilsett krydder, krydderfrø, mononatriumglutat, pepper, i vårrullfyllingsbollen. 3. Knekk 2 egg i vårrullfyllingsbollen. 4. Bland godt med spisepinner, eller forhånd, mens du har på deg nylonhansker. Hvis fyllet fortsatt er fragmentert eller tørt, tilsett et egg til. 5. Etter blanding lar du fyllet hvile, ca. 5 til 10 minutter, for å la vårrullene trekke inn krydder. Trinn 3. Rull vårruller. 1. Øs ca. 1,5 SS av de blandede vårrullene inn i skallet av vårruller, eller piarispapir, og rull dem deretter sammen til vårruller. 2. Fortsett å rulle vårrullene, til alle vårrullene er i bollen. Steg 4. Stek vårruller, og ferdig. 1. Sett kjelen på komfyren, og hell sakte matoljen i pannen, slik at matoljen, minst halvparten av vårrullene, når du steker vårrullene. 2. Når matoljen er varm, bruk spisepinner til å ta opp hver vårrull i pannen. 3. Stek vårrullene for første gang, til skorpen er lys gul, ta den så ut og la den avkjøles. 4. Stek for andre gang, til vårrullene er gyllenbrune, når du tar opp vårrullene er det en følelse av sprø vårruller. Trinn 5. Lag dipsaus, og nyt. 1. Løs opp fiskesaus, hvitt sukker, eddik i varmt vann. 2. Tilsett finhakket hvitløk, finhakket chili og sort pepper. 3. Smak til, smak, dipsaus, ettersmak, og nyt med vårruller. Ernæring. Kalorier, 295 kilokalorier. Detaljer, hvordan lage vårruller. Trinn 1. Forbered ingrediensene til vårruller. Utvalget av ingredienser er svært viktig ved bearbeiding av vårruller. Fordi denne retten består av mange typer kjøtt, grønnsaker, røtter, krydder, blandet sammen. Hver ingrediens er nøye utvalgt, fersk, sikrer matsikkerhet og hygiene, vil skape deilige vårruller, trygghet når du nyter. Du velger å kjøpe rispapir etter dine preferanser. De er tilgjengelige i tørrvarebutikker, dagligvarebutikker og supermarkeder, så de er enkle å kjøpe. Dette skallet har effekten av å pakke inn og fikse fyllet inne i vårrullene. Når vårrullene er stekt, er skorpen på vårrullene sprø når de tygges, noe som gir en deilig, velduftende følelse. Sammenlignet med rispapir er vårruller tykkere, og når de stekes blir de mørkere og sprøere. Til vårruller av svin velger du å kjøpe den magre delen. Denne delen er ganske tykk, søt, ikke for mager og ikke for fet. Du vasker svinekjøttet og hakker det. Du kan male svinekjøtt med en blender, men pass på at du ikke maler kjøttet for fint. Du velger å kjøpe ferske reker. Etter å ha kjøpt, skreller du, fjerner hodet, halen, baksiden av reken og vasker deretter rekene. Du hakker rekene på størrelse med en peanøtt, for så å marinere med litt salt. Ikke hakk rekene for små, slik at du senere ved steking av vårrullene tydelig kan se de sprø hvite rekene i vårrullene. Hvis du bruker tørkede reker, bløtlegg rekene i ca. 30 minutter, rens dem og hakk dem. Vær Michelli,
treøre, skitakkesopp, bløtlagt før bruk. Vennligst sjekk utseende. Denne tørre gjenstanden, hvis det mugg eller mugg, bør du ikke bruke den. Du vasker vermicelli, treøre og skitakkesopp, og bløtlegger deretter en stund til de myke. Deretter kutter du ved øret og skitakkesoppen. Når det gjelder vermicelli, kutt den til ca. 2 cm lang. For gulrøtter, erter, løk, løk og bønnespirer, fjern skinnet, fjern røttene, vask og tøm. Du kutter gulrøtter, erter og løk, du skjærer dem i ertstore biter. Jeg anbefaler å kutte grønnsaker. Hvis det malt, når du blander vårrullene, vil de bli knust og vannaktig. Dessuten ser formen på de skivede grønnsakene, som tydelig vil sees i vårrullfyllingen, etter steking av vårrullene, veldig appetittvekkende og interessant ut. Mange nysgjerrige, de vil gjette, hvilke ingredienser lager du vårruller, som så deilige. I vårrullene til det sørvietnamesiske folket det også oppskåret taro, deretter stekt til den gyllen, for å legge i vårrullene, noe som hjelper vårrullene med å få frem den kjøttfulle, aromatiske smaken i vårrullene. Hvis du vil, kan du tilberede mer taro i vårrullfyllighet. Trinn 2. Bland og mariner vårrullingrediensene. Du forbereder en bolle, eller miksebolle, og legger deretter alle kjøtt- og grønnsaksingrediensene i bollen. Deretter legger du krydderne, pepper, i bollen. Du legger til 2 egg til, inkludert både hvite og eggeplommer. Eggene vil bidra til å binde ingrediensene og gjøre fyllet mykere. Når vårrullene ferdigstekte, hvis du følger godt med, vil du se eggene klamre seg til bitene fyllet inni. Du blander blandingen med spisepinner, eller med hendene iført nylonhansker. Det bør bemerkes, bland vårrullene, til fyllet glatt og jevnt. Unngå overmixing, knus ingrediensene, fyllet blir vannaktig. Hvis du finner ut fyllet fortsatt løst eller tørt, kan du blande et egg til. Etter blanding lar du vårrullene hvile, ca. 5-10 minutter, for at vårrullene skal trekke til krydderne. Trinn 3. Rull vårruller. Før du ruller vårruller, tar du på skallet for å sjekke mykheten. Hvis vårrullene litt tørre, påfør et lag med eddikvann på vårrullene. Vann blandet med eddik både med på å myke opp skallet og gjøre vårrullene mer sprø etter steking av vårrullene. For de av dere som på kjøkkenet for første gang, trenger det også litt kløkt for å gjøre vårrullene helt nydelige, ikke ødelagte eller sprengende, når de skal steke vårrullene. For å rulle vårruller, følg disse trinnene etter tur. Du øser ca. 1,5 ss av det blandede vårrullfyllighet, legger det i midten nær underkanten rispapiret. Du ruller frem en hel runde. Du trenger ikke rulle fyllet for stramt for å unngå å rive i stykker vårrullene ved steking. Du presser de to endene forsiktig ned og skyver kjernen tilbake innover i en rund sylinder. Når du går videre, bretter du siden skallet til midten og ruller vårrullene. Det gjør du og ruller vårrullene frem til skallet borte. Merk at du skrur kanten på skallet ned, slik at vårrullene rulles og ikke slippes. Skorpen vil feste seg til seg selv. Hvis det ikke fester seg, børst et tynt lag med eddik over kanten skallet. Legg så de sammenrullede vårrullene på en tallerken eller et brett. Vær oppmerksom, ikke la det stå for lenge. Hvis du ikke forsiktig, blir skorpen myk, fester seg til tallerkenen eller brettet, og da går vårrullene av. Steg 4. Stek vårruller, og ferdig. Du setter kjelen på komfyren og heller sakte matoljen i kjelen. Du anslår mengden matolje. Matoljen i pannen nedsenket i minst halvparten av vårrullene slik at vårrullene ved steking blir sprø og raskt stekt. Det en hemmelighet å unngå varm matolje og oljesprut når du steker, bør du umiddelbart henvise til det for å søke. Gni sitronen inn i bunnen av pannen i omtrent et minutt før du heller oljen i pannen. Ha en skive fersk sitron i pannen når oljen varm. Når matoljen varm, bruk spisepinner til å plukke opp hver vårrull i pannen.
Ikke legg mange vårruller i pannen på en gang. Du ordner vårrullene langt fra hverandre slik at de ikke fester seg sammen og den varme oljen berører alle sidene på vårrullene, slik at vårrullene blir jevnt stekt. Du bruker spisepinner til å rulle vårruller på pannen for å få vårruller til å ha form som runde vårruller. Hvis du bare legger vårrullene i pannen og lar det være slik til vårrullene er gylne på den ene siden og så snur den andre siden, vil vårrullene bli klemte og skjemmende. Erfaringsmessig blir de to stekte vårrullene mer sprø. Så når den første stekingen er skorpen lys gul, tar du ut vårrullene, lar vårrullene avkjøles. Så etter en stund, stek vårrullene en gang til, eller oppbevar i en lufttett beholder for senere bruk. I andre steking av vårrullene, stek vårrullene til vårrullene er gyllenbrune. Ta opp vårruller, kjenn sprø vårruller. Å steke vårruller på andre varme trenger ikke ha mye olje i pannen. Du tar vårrullene inn i det perforerte brettet, lar vårrullene renne av fettet eller legger vårrullene i et brett kledd med fettpapir. Deilige vårruller, standarden er. Når vi ser vårruller vil vi bare nyte dem med en gang. Sprø, skinnende gyllen skorpe, sammen med vårrullfyllighet, ispedd sødmen fra kjøtt og grønnsaker. Det vil garantert tilfredsstille smaksløkene til både kokken og spiseren. Trinn 5. Lag dipsausen. Lag de perfekte vårrullene, sørg for å lage en deilig dipsaus. Jeg vil vise deg hvordan du lager det grunnleggende. Du løser opp fiskesaus, hvitt sukker, eddik, i varmt vann i forholdet 1-1-1-5. Så tilsetter du hakket hvitløk, finhakket chili og sort pepper. Du smaker igjen, for å justere surheten, salt, søtt, etter smak. Du kan også bruke avkjølt kokt vann. Men varmt vann vil hjelpe ingrediensene til å løses opp raskere når du rører, og hjelper hvitløken til å frigjøre flere essensielle oljer. Hvis du liker å dyppe vårruller med en tykk og søt dipsaus, tilsett sukker, og reduser deretter vannet. Hvordan lage vårruller og nyte? Vårruller er en hovedrett, full av næringsstoffer, og har en vakker gyllen farge. Når den presenteres i et brett med ris, vil det gi en følelse av metthet og stimulere smaksløkene. Mat etter smak. Ikke bare for voksne, men barn spiser også lett vårruller, fordi fyllet er mykt og søtt og skorpen er sprø. En veldig smakfull kombinasjon som mange elsker. Det er vårruller servert med vermicelli, rå grønnsaker og sylteagurk. Det vil ikke ta deg for lang tid å tilberede denne forbedrede retten for familien. Søt og sur dipsaus, servert med vermicelli, sprø vårruller, nøysomme grønnsaker, sprø sylteagurk, virkelig deilig, full av ideer. Når det kommer til vårruller er det mange som umiddelbart tenker på bordet, Tet Holiday. Fordi denne retten er så kjent. I måltider for gjester og sammenkomster er vårruller alltid til stede. Vårruller symboliserer masete og omsorgen til husmødre når de behandler familie og venner med deilig mat. Mange av dere, når de planlegger å samle slektninger og venner, eller når de tilbereder tetretter, lurer på hva de skal gjøre. Jeg foreslår noen enkle tradisjonelle retter du kan lage. Klebrig ris med geasé, bananblomstsalat, stekt svinekjøtt, saltstekt kylling. Disse rettene, med detaljert matlaging, er deilige. Jeg deler og håper å hjelpe deg med å forenkle litt i matlagingen. Lik, del og støtt kanalen. Vennlig velkomst. Antuniel, McDonald's podcast. 27. april 2023.